Ok, da tror jeg at alle de sentrale personene og foredragsholdere er kommet. Så derfor ønsker jeg velkommen til dette seminaret. Det er altså i regi av Høgskolen på Vestlandet. Noen av dere har kanskje gått på Sogn og Fjordane distriktshøgskole en gang i tida. Og kanskje noen har også gått på Høgskolen i Sogn og Fjordane, men nå er altså Høgskolen på Vestlandet. Det er en institusjon med 1600 ansatte, så det er en ganske stor institusjon. Nå skal vi ha et spennende seminar. Og kryptovaluta er jo et hett tema for tiden. Det som vi vil se er at hvis dette blir akseptert som et allment betalingsmiddel, så vil dette antakelig ha store realøkonomiske konsekvenser. Altså vi vil se strukturendringer i næringslivet, endringer i inntekts- og formuesforhold, og i det hele endringer i samfunnets bruk av ressurser. Myndighetenes mulighetsområde for styring av den økonomiske politikken vil også endre seg. Så vi vil oppleve ganske store endringer, kanskje til og med på veldig kort tid. For 10 år siden, omtrent det, så var det vel ingen som hadde hørt om kryptovaluta. Et søk nå på Google, det gir jo borti 1 million treff. Sånn at dette her har jo bredt om seg i hele verden. Nå skal ikke jeg trøtte dere med sånn generelt preik, her skal vi gå rett på poenget, men før vi gjør det, så vil jeg rette en stor takk til initiativtaker, som er Svein Ølnes fra Vestlandsforskning. Og vi har også gode sponsorer. Det er IT-forum Sogn og Fjordane, Viks Sparebank, Aurland Sparebank og Indre Sogn Sparebank. Hadde det ikke vært for den økonomiske støtten som de har bidratt med, så hadde det ikke heller blitt noe seminar. Så de fortjener en applaus. Ok, da har vi den første som skal snakke litt. Det er da Bjørn Moheim, som er markedsansvarlig i Vik Sparebank. Ja, hallo. Ja, jeg vil da på vegne av Aurland, Indre Sogn og Vik Sparebank ønske velkommen til seminaret i dag. Jeg stod og snakket med Svein Ølnes på utsida her nå, og det som da slo meg, det er at dette her er jo svært, svært relevant for oss som bank. Det er relevant for studenter, det er relevant for næringsliv, det er relevant så for utrolig mange. Og akkurat det med å være relevant, et ord som vi bruker ofte i lokalbanken, hva er det som gjør oss relevant, og hva er det vi skal jobbe med ute i distriktet? Vi holder til i Lærdal, i Aurland, i Vik, i Årdal, i Sogndal, som også et avdelingskontor i Bergen. Men det er distriktet med LDT. Og det er utrolig mye spennende som foregår ute i distriktet. Masse spennende næringsliv. Og vi ønsker å være relevant overfor deg, men også folk flest. Og det er jo klart at med en sånn formidabel utvikling som vi nå ser innenfor betalingsformidling, innenfor ja, den digitale utvikling, kryptovaluta, så trenger vi faglig påfyll. Vi trenger faglig påfyll hele veien. Og nå er vi da så heldige at vi har et regionsenter som Sogndal, med forskningsmiljø,
vi har högskolemiljö, så må vi samarbeta. Vi måste samarbeta för fälles bästa. För kvifer ska vi sända 10-15 banktillsätte till Oslo? Vad kostar det? Kan inte vi heller där samarbeta om och förhålla oss lika goda relevanta kurs? Där vi inviterar studenter, alltså framtidiga tillsätte, näringsliv och bankfolk och andra. Det tror jag är särdeles relevant, och jag önskar verkligen välkommen akkurat det initiativ som du tog, alltså det initiativet som har blivit tatt. Jag syns det är helt strålande. Detta är ett exempel som jag må helt på sig följa upp och i framtiden. Det hoppas jag verkligen sker. Jag ska inte säga så mycket mer. Det blir en spännande dag. Massa duktiga folk som är samlade, och vi får förhoppningsvis mycket god information om ett spännande område. Lycka till med seminariet idag.